En verdensnyhet for alle som bare elsker fisk og sjømat. Sandnes Fisk og Video. Deres nyhet, bacalao i sko, holder på å ta verden med storm. Prøv den du også. Bestiller du 2 porsjoner, får du et gratis par selskapssko med på kjøpet. Og husk at jo større skonummer du har, jo større porsjoner får du. Det anbefales av Arels matblogg.